Tenk deg at du er 4 år gammel, og så holder du mamma i hånden, og så går du gjennom de store dørene inn på Rikshospitalet sykehus. Og der er det lange hvite korridorer, og folk i hvite frakker som stresser forbi. Og så kommer du inn på et rom med en undersøkelsesbenk og rare apparater og fremmede lukter og lyder. Jeg tror vi ofte glemmer å ta et sånt barneperspektiv i forhold til hvordan det er å være 4 år og komme inn på et sykehus. Og at det å for eksempel bare skulle undersøkes eller bare skulle ta en blodprøve, det er en stor jobb for en på 4 år. Og derfor så er det så viktig at vi tar oss tid til å forklare ting på en alderstilpasset måte. At vi hjelper barn til å forstå hvorfor de er der, og hva de skal, og legge en plan sammen for hvordan vi skal få gjort den jobben. Og på den måten så kan vi hjelpe barn til å mestre de jobbene de må gjøre på sykehus på en bedre måte, og sørge for at de får en god opplevelse knyttet til det å være pasient. Vi vet at barn ofte opplever prosedyrer smertefulle og skremmende. Og derfor så trenger vi å stille spørsmålene: må prosedyren gjennomføres? Må den gjennomføres nå? Har vi litt mer tid til å forberede? Finnes det alternativer? Kan vi gi mer smertestillende? Og er det andre måter vi kan gjøre dette på? Og har vi en plan B? Alle barn som skal undersøkes eller som skal til behandling, bør forklares hva de skal og hvorfor. Og ved å lage en arbeidsplan sammen, tenke gjennom arbeidsoppgaver og øve og leke gjennom de forskjellige jobbene, så kan vi hjelpe barn slik at de føler at de har kontroll og forutsigbarhet og oversikt i situasjonen. For eksempel så kan man si til barn at jeg vet at du har gjort mange viktige jobber for kroppen din, og nå må du gjøre én viktig jobb til. Og det er å ta en blodprøve. Og det er så viktig, for da finner vi ut hva kroppen din trenger, sånn at du holder deg frisk og kan leke og være i barnehagen og gjøre alt det du vil. Og du kan ikke bestemme om du skal ta den blodprøven, men du kan være med å bestemme hvordan. Og det kan vi legge en plan for nå. Og da kan din jobb for eksempel være å holde armen i ro, og så kan du være med å se på iPaden, og mamma kan heie, og sykepleier hun skal ta blodprøven. Da har vi en plan. Barn forbereder seg gjerne gjennom lek og fortellinger, og på den måten kan de også bearbeide ting de har opplevd, og skape mening i situasjoner. Og derfor så kan det være veldig fint, særlig for yngre barn, å få leke gjennom prosedyrer før de skal gjøre dem, og bearbeide dem med å leke etter at de har vært igjennom dem. Og det kan også være veldig greit å bruke en bamse eller en dokke, for da blir det litt mindre truende eller noe som handler om dem selv. Så for eksempel bruker vi ofte en eller annen form for bamse, og så sier vi til barnet: ok, hvis den elefanten nå skal ta en blodprøve, hva tror du blir best for elefanten? Er det å ta det i den eller den foten? Er det å sitte på fanget til mamma eller i stol? Og så hjelper barnet til og forteller hva det selv trenger gjennom bamsen. Og så kan barnet få være sykepleier og sette sprøyte. Så jobber vi oss nærmere og nærmere målet, som er at barnet skal klare det selv. På Rikshospitalet så har vi gjort oss positive erfaringer med å gi barn stoppskilt. Og måten det fungerer på, det er at når barnet holder skiltet opp, så stopper personalet med det de gjør. Og når barnet velger å legge skiltet ned, så kan vi fortsette. Og på den måten så har barn som tidligere har vært veldig redde, og som har følt at de ikke har blitt hørt når de har sagt stopp, og som kanskje har måttet bli holdt fast, klart å bli mye tryggere i situasjonen, og følt at de har mer kontroll, slik at de har klart å få gjennomført prosedyrer på en rolig måte. Det er også veldig viktig da at de gangene hvor barn ikke legger dette skiltet ned, for det er det noen som ikke gjør, som blir sittende og holder det oppe, at vi da er med på å redefinere sånne situasjoner til å være noe som handler om å ha fått til noe.
Og da kan man jo for eksempel si at så bra at du viser meg nå at dette er en for stor jobb for deg å legge ned det skiltet. Det er veldig modig av deg å vise meg det. Og nå tar vi bort skiltet, og så skal vi tenke ut en annen måte å gjøre dette på, sånn at dette her går så bra det bare kan. For noe av det viktigste vi kan gjøre, det er å hjelpe barn til å oppleve at de har gjort en viktig jobb, og at de har fått til noe når de har vært på sykehus. Og jeg husker jeg for litt siden ble oppringt av en sykepleier, som sto med en gutt nede på poliklinikken som skulle ta en blodprøve, og som ikke klarte å få gjennomført dette. Og når jeg kom ned der, så jeg han sto der og var så skuffa og lei seg, fordi han ikke hadde klart denne jobben. Og mammaen og pappaen sto der, og sykepleieren, og alle sto liksom litt sånn, var sånn utslitt. Og det å kunne komme ned da, og så kunne si, så fantastisk jobb du har gjort nå. Først så har du jobbet masse for å få til noe du har grudd deg til, og som er veldig vanskelig for deg. Og så, etter å ha forsøkt mange ganger, så har du klart å si stopp når det ble for mye. Så du har vært dobbelt modig. Du har klart å gjøre akkurat det du skal. Og nå skal vi sammen legge en plan for hvordan vi skal få gjort dette neste gang. Og da han gikk ut derfra fra sykehuset da, sammen med moren og faren sin, så gikk han helt oppreist og stolt ut. Og var på en måte klar da, for å gjøre et nytt forsøk neste gang. Denne historien forteller noe om at til og med de gangene hvor det blir vanskelig, så kan barn få en ok opplevelse av det å være på sykehus. Og det er jo det vi jobber for hver eneste dag.